Ja. Har du ikke selfies der? Nei, den har jeg. Den har faktisk ikke, jeg har ikke mistet den. Nei, det stemmer. Nei, jeg fant den. Vi fant den, det var godt gjemt. Ja. Hva var det? Ja. Men dagen I dag, vi har måttet fortelle folket litt. Vi har hatt litt hektisk I dag. Ja, først dit, jeg kjørte dårlig. Veldig dårlig. Jeg fikk litt kjeft av folk rundt der, jeg var litt streng med deg. Det gjør ingenting at du streng. Du skal være streng når man kjører. Ja, men du kjørte jo som en kjæring. Ja, ja, det gjorde jeg. Så, men du tok deg sammen og tok, faktisk, det var vel der du fikk best rundetid, neste hit. Ja, det var på rundt hit 2, ja. Ja, og da hadde du andre beste rundetid. Ja, ja da, etter andre hit, ja. Ja. Alle, innenfor alle kval hit 2, så hadde jeg best hit fra kval hit 2. Tredje hit. Ja, mot Lensmann. Ja, mot Lensmann, ja. Det var sånn norsk hit det der. Det var en Lensmann og Totland. Totland. Ja. Dan Rogers. Det var nok Lensmann litt. Han var litt rask der. Han kjørte bra der. Han kjørte, han hadde beste tida da. Ja, da kjørte han fort, nei, nesten like fort som han. Stenmann. Stenmann hadde et 14, Lensmann hadde et 15. Ja. Han kjørte han jævlig bra. Men så begynte C-finalen. Den var jo safe. Ja, den klarte jeg å komme inn. Hadde jo vært jo andre, men Gradin var foran, men han feilet litt, altså. Faen, det var damer der. Ja, det var faktisk det. Sikkert norsk, ja. Ja, det kan sikkert være så faen så mye norsk. Men ja, Gradin han fikk en wobbling, trynte. Var på andre da. Tok et jævlig fint hopp. Det var dagens lengste hopp under løp. Det var vel det de der showguttene tok også. Jeg vet ikke om det var sånn. Jeg vet ikke, jeg så ikke fra sidelinjen. Jeg har ikke sett dem. Men jeg har det på film, på en, ikke fra sidelinjen, men... Nei, men jeg kan legge ut noen GoPro-film. Ja. Nei, det var jævlig kult. C-final vant, B-final, så... Havnet litt I klønsj der bak, vi går der. Hadde litt klønsj der I starten, så jeg måtte jo vike langt ut. Mye bølger, skuter rett opp, tull her. Dårlig start. Dårlig, jævlig dårlig start. Men takk til dere som hjalp meg å kjøle ned Miranda og... Åh, helvete. Stenmann kom jo dit da. Ja, tusen takk. Det var jævlig kult at dere kom. Nei, vi var litt sjokka. Vi fikk masse hjelp av svenskene også. Men svenskene har vært hyggelige med oss. Det var jævlig grei. Og, det derfor vi gillar Sverige. Ja, det derfor vi skal flytte. Ja, hit skal vi fan flytte. Det så sånn ennå. Dagen etter tredje runde I B-finalen så krasjet med Eliasson og det gikk... Ja, det gikk som det gikk. Ja. Rett over styret. Det var en heftig krasj. Det var en jævlig heftig krasj. Jeg skal legge ut den GoPro-filmen også. Men kan du i hvert fall si at du hadde giringen og kjørt helt ut, så det var ikke noe mer å hente I fart der, så. Nei, ikke før den krasjte. Nei. Det var litt... Gikk fort. Jeg skjønte ikke noe. Jeg så du var ledig på inneren. Jeg sikta på inneren. Du tok en blien, du. Og jeg ga alt jeg klarte I inneren der, og... Plutselig var jeg under vann. Skjønte ikke en dritt. Men det gikk bra med oss begge, fy faen, det var bra. Ingen skade, ingenting, så det var jævlig bra. Kunne vært verre. Kunne vært jævlig mye verre. Men nå må vi jo bli tilkalt inn på styremøtet. Manageren er tilkalt på styremøtet, han har et par saker han må ta opp. Ikke vet vi hva det Vi har fått noen på sms og mail. Snakkes vi, tror jeg. Men da snakkes vi. Vi hittet på internet. Få se på GoPro-filmen, hei da.